Ja, velkommen. Jeg skal ta en gjennomgang, en løsning av oppgave 3 på fagstoffsiden om Euler. Jeg anbefaler at man leser litt nøye gjennom fagstoffet her og prøver eksempelkoden, slik at man er litt sånn trygg på hva Euler gjør. Og måten jeg skal løse på er egentlig en variant av den koden her, men jeg kommer ikke til å lage en eksakt løsning. Den oppgave nummer 3, der ser vi på et objekt som faller med luftmotstand. Og vi skal bruke en modell for luftmotstanden som er gitt ved K ved A-en. Så skal vi lage et program som beregner da fart som funksjon av tid ved hjelp av Eulers metode. Og så er det et lite hint, men det skal jeg gå gjennom nå snart. Ok. Hva er det som er case her? Jo, vi tenker oss at vi har en, ja, vi kan jo tegne en kloss. Tenk oss at vi har en kloss som faller ned fritt. Og da vet jo vi at hvis den er i fritt fall, nå er den jo ikke det, men hvis den hadde vært i fritt fall, så blir den trukket ned av en kraft, vi kaller den store G, som er gitt ved massen til klossen, ganget til tyngdens akselerasjon. Da. Så kan vi da for ordens skyld velge oss en positiv retning nedover. Det gjør det hele litt enklere. Ok, nå er ikke den klossen her i fritt fall. Den er i, det er luft til stedet her. Da betyr at det er noen krefter, luftmotstand, som vil bremse opp den her. Så jeg tegner en sånn rød, litt tykk pil her. Og den røde pila, det er luftmotstanden. Og den er gitt ved en eller annen K, en luftmotstandskoeffisient, ganget med farten i A. Og da ser vi at kraften, altså luftmotstanden, den er jo proporsjonal med VA. Det betyr at når farten er veldig liten, så er L veldig liten. Farten blir stor, ja, så øker luftmotstanden. Det kan vi jo regne på, fordi at hvis vi ser på summen av kreftene på den klossen her sånn, så kan vi sette opp det slik, så er det to krefter som virker på den. Det er gravitasjonskreftene som virker nedover i positiv retning, fordi vi har valgt det. Og så er det luftmotstanden som bremser opp. Så der kan vi sette opp et ganske enkelt uttrykk for det. Før vi går videre så skal vi se litt på denne modellen for luftmotstand. Og der har vi den. Luftmotstand, her er en litt variant av den, vi kalte den L, men her står FD, F-drag. Og så er det en del parameter som er bakt inn i denne K-en som vi skrev. Det kan være gassen, eller altså luftas tetthet. Det kan være arealet av objektet som faller, om det er formen på det, ikke sant? Om det er rundt eller firkantet eller ulike. Så alt det er ganske sammensatt, det avgjør verdien på denne K-en. Det er vanskelig å vite hva nøyaktig den er. Men det finnes noen tabeller, og her kan vi se at hvis det er en kule, så er denne K-en 0,47. Halvkule 0,42, også litt forskjellige figurer. Nå er det en kloss vi slipper, så her kan vi sette drag-koeffisienten til 1,5. Ja, sett den til 1 omtrent. Men hvis den faller på skrått, så ser vi den er 0,8. Så her har vi litt sånn ulike varianter da. Men vi kan jo begynne med å operere med en sånn verdi på K, som tilsvarer 1 cirka. Ja. Ok. Newtons andre lov. Summen av kreftene på den klossen her, det er gravitasjonskreftene som virker nedover. Og det er luftmotstanden som bremser den opp og virker oppover.
F, det kan vi skrive som masse ganget med akselerasjon. Denne G'en, det jo massen ganget med tyngdens akselerasjon. Og L, der kan vi sette inn K ganget med V av. Det vi ute etter her, når vi skal bruke Euler, det å få et uttrykk for fartsendringen, altså V derivert. Det store spørsmålet hvor finner vi så den? Jo, det viser seg at den har vi egentlig rett foran oss her, fordi at i fysikken så jo akselerasjon definert som fartsendring per tid. Og da kan vi rett og slett bytte ut A, akselerasjonen, med V derivert. Og da ser vi kanskje hvor det bærer den. Se, mg minus kv i A-en. Så kan vi jo dele med m i alle ledd, og da sitter vi igjen med uttrykket vårt. V derivert, det lik tyngdens akselerasjon minus k delt på m ganget med v i A-en. Og her har vi faktisk det uttrykket som vi kan bare dytte rett inn i Euler. Så vet vi jo noen ting her. Vi vet at denne G'en her, det jo tyngdesakselerasjon, 9,81 meter per sekund i A'en, sånn sirkus. Denne K'en, den setter vi til 1, ifølge tabellen. Og massen til denne glossen, det kan vi jo velge selv, da, men ja, la oss si 60 kilo, bare for å velge et eller annet tall. Og da har vi i grunn det vi trenger. Det vi skal gjøre nå å lage et Python-program som bruker Eulers metode til å beregne da, fart som funksjon av tiden. For det jo klart, man ser jo det her, at jo større fallhastigheten blir, jo større blir luftmotstand. På et eller annet tidspunkt så vil G og L balansere hverandre. Og når de i balanse, så summen av kreftene null. Og når summen av kreftene null, da endres ikke farten mer. Da fartsendringen null. Så farten da konstant, og man når det man kaller for terminalfarten. Ok, la oss se. Skal programmere, det blir litt sånn quick and dirty, men vi skal nå se om vi kommer i mål. Vi må importere noen biblioteker. Skrive det ordentlig. Importerer biblioteker som vi trenger. Og da trenger vi matplotlib.pyplot as plt. Og jeg har tenkt å plotte ut resultatene her. Og vi trenger også biblioteket numpy as np for eksempel. Det som vi har pleid å skrive. Så setter vi noen initial betingelser. Ok. Vi må bestemme oss for noen ting her. Og noe av det vi kan bestemme oss for med en gang, det startfarten. Den litt viktig å ha, fordi at Euler, den beregner neste verdi ut fra forrige. Derfor må vi ha en verdi å starte fra. Og det kalles da for en initialverdi. Og startfarten, altså i det vi slipper klossen, da kan vi se at den null. Den starter med, den har ikke noe fart akkurat i det vi slipper. Og så blir den dratt med. Da skriver jeg startfart. Det sånn. Og så skriver jeg en dt. Og dt, det delta t. Og det betyr hvor ofte vi har tenkt å gjøre beregninger. Skal vi gjøre en beregning per sekund? Skal vi gjøre en beregning for hvert 0,1 sekund, og så videre. Så vi kan jo begynne med å sette den vi kan sette den til 1, for å gjøre det veldig enkelt til å begynne med. Så det her kaller vi for tidsskritt. Altså det for hvilke x-verdier vi skal gjøre disse Euler-beregninger, hvor ofte skal vi beregne en ny verdi. Dt står for delta t. Kan vi også legge inn en maks t. Det rett og slett, skal vi beregne i 10 sekunder, skal vi beregne i 20 sekunder, eller 30 sekunder. Da, hvor mye vi ønsker. Vi kan begynne med 10 sekunder da. Det kan vi gjøre. Rett og slett.
langt skal vi beregne. Så da, da gjør vi beregninger for de 10 første sekundene av, av tallet. Okay. Så var denne luftmotstandskoeffisienten vår, og da ble vi vel enige om at den skulle være 1. Da skriver jeg bare luftmotstandskoeffisient. Og den slo vi bare opp i en tabell. Massen bestemte vi oss rett og slett at det skulle være 60 kilo. Massen til kolossen. Og tyngdens akselerasjon, sånn cirka på jorda, er 9,81 meter per sekund. Tyngdens akselerasjon. Og da har vi egentlig alt det vi trenger av informasjon. Så det vi gjør da, det er å lage vår Euler-funksjon. Kan man bare kopiere fra eksempelteksten, eller man kan skrive den selv. Og det Euler skal gjøre, det er å beregne da neste verdi. Vi skal ta utgangspunkt i startverdien med 0, og så skal vi da beregne neste V, altså neste fart. Og da trenger den to ting. Den trenger en tid. Oi, skal vi se inn i parentesen. Den trenger en tid. Dette er innparameter, så her skal vi sende inn dt. Men den, den trenger da et tidsintervall, da. Altså hvor langt fram i tid skal vi gå. Og så trenger den vn, som er da nåverdien av farta. Og den vil, da, ja, vil vi da sende inn nye verdier. Så vn, det er nåverdien. Og så vil da denne funksjonen beregne neste verdi. Og det vi skal returnere, det er Euler. Og her kan dere slå opp i fagteksten, men Euler, den tar da nåværende verdi, og så ser den på stigningstallet i det, det gitte punktet, og så legger den på stigningstallet i da det tidsområdet den trenger. Så da skriver vi Vn pluss T ganget med, og så kommer uttrykket vårt. Og det er inni den parentesen her, vi skal sette inn den deriverte av V, altså det uttrykket som står her. Det blir jo ganske enkelt, for det er G minus, parentes, K delt på M, ganget med V opphøyd i A. Da skriver man, kan lage litt mellomrom her, V stjerne stjernes 2, det betyr jo da V opphøyd i A, K delt på M, setter jeg parentes for at det skal bli matematisk riktig, og så ganger med det. Da ser vi at da har vi vårt uttrykk. Det var det. For at Python skal kunne plotte det her, så trenger vi å lage noen lister. For det PyPlot, den tar en liste med x-verdier, og så tar den en liste med y-verdier, og hvert par da, den første verdien i x-lista og den første verdien i y-lista blir da første punktet. Også hvert par blir da et nytt punkt. Så derfor er vi nødt til å lage oss noen lister. Og x-verdiene våre, da bruker jeg npa-range. Er sånn. Og da ønsker jeg at x-verdiene de skal gå fra 0 til maks t. Altså til 10. Og så ønsker jeg at det skal være en ny verdi på hver dt. Så i dette tilfellet så lager jeg en ny verdi for 0, 1, 2, og så opp til 9. Altså opp til 10, men til og med 9. Så der får jeg det. Og så må vi jo selvfølgelig legge dette i en liste. Og på det tidspunktet her så synes jeg det er veldig greit å sjekke at programmet fungerer, så jeg printer bare ut x og tester at programmet mitt fungerer. Og da ser vi at jeg får ut en liste 0, 1, 2, 3 og så opp til 9. Så da, da fungerer det. Hvis jeg nå endrer den her til å gjøre en beregning for hvert halve sekund for eksempel, så bør lista korrigere for det. Da ser vi at vi har 0, 0,5 og så videre. Da vet vi at dette her fungerer. Men jeg setter den tilbake til 1, sånn inntil videre.
Nå må vi lage da vår liste med y-verdier. Den er litt mer komplisert, men det er absolutt ikke avansert. Da begynner jeg med å lage sånne firkantparenteser, og det er jo symbolet for at nå skal jeg lage en liste. Og foreløpig så kjenner jeg bare en verdi, og det er nemlig V0, så det er startverdien. Det jeg nå skal gjøre, det er liksom, dette er kanskje da det viktigste i hele programmet, og det er å beregne resten av y-verdiene. Og det gjør jeg da ved å bruke Euler-funksjon. Da er det veldig lurt å bruke en løkke, og da lager jeg bare i som en tellevariabel, jeg skal ikke bruke den, men for i in x. Så den løkka her, den vil nå gå gjennom alle verdiene som jeg har i x, så den vil gå gjennom her sånn, så den vil da gjenta seg selv en, to, ikke sant, og en gang for hver verdi her sånn, så vil den løkka gjenta seg selv. Så jeg kunne gått her nå, bare skrevet print i, bare for å vise hva den er. Nå skal jeg ikke bruke i dette programmet, men den er nå der hvis man ønsker det. Da ser vi at den igjen får da verdiene 0 til 9, fordi den da er traversert gjennom lista da, som det heter. Men jeg skal ikke printe ut i, jeg skal gjøre noe mye smartere. Jeg skal ta og legge til noen verdier i y-lista mi. Det er det jeg ønsker. Så kommer det som kanskje kan være litt komplisert. Men prøv å tenke på det på følgende måte. Det som står inne i parentesen her sånn, det vil nå bli lagt til etter den verdien som allerede er der. Ok. Så, hva ønsker jeg så å legge til? Hva ønsker jeg at den neste verdien skal være? Jo, det jeg ønsker er at den neste verdien, det er det denne funksjonen her returnerer. Så det er det som den beregner jeg skal putte inn som neste verdi. Så da skriver jeg navnet på funksjonen, neste v, og så trenger denne to innparameter. Den trenger et tidsskritt, nemlig min dt, og så trenger den nåværende verdien. Og hvor skal jeg hente den fra? Jo, der har jeg allerede satt den. Og neste gang jeg skal på en måte beregne en ny verdi, så skal jeg hente da verdien som ligger som nummer to, og så videre. Så jeg skal alltid hente den siste verdien i lista. Da kan vi gjøre det på en veldig smart måte. Jeg skriver y, da får jeg tak i lista mi, så skriver jeg minus 1, fordi at y med firkantparentes minus 1, den vil alltid hente den siste verdien. Så hvis jeg hadde skrevet x firkantparentes minus 1, så hadde den hentet ut 9, fordi det er den siste verdien. Og da var faktisk det. Men bruk litt tid på å forstå den her. Her ligger det ligger mye innbakt i den enkle linja der. Hvis du skjønner den, så skjønner dere veldig mye. Nå kan jeg skrive ut x og y, de to listene mine. Skal vi se hvordan de ser ut. Vi håper at det ikke blir noen feil her. Der fikk vi noen feil. Skal vi se, v is not defined. Ja, det er fordi jeg skrev V og ikke Vn her, ikke sant? Vn er jo navnet på innparameteren, så jeg brukte bare V. Ja, skal vi se om det hjalp. Det gjorde det. Og da ser vi x-verdiene mine har vi her. Det er da den x-lista min. Og så har vi y-verdiene her, så da ser vi startfarten er 0. Og så blir den etter 1 sekund 9,81, og så blir den 18,0, og så blir den 22, og så videre, så den øker. Men vær obs på en ting. Her har vi 10 verdier, altså fra 0 til og med 9. Det er 10 unike verdier. Her så har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 verdier. Og hvorfor er det slik? Jo, det er fordi at her har vi laget 10 verdier, og i den lista her så har vi startet med en, og så har vi laget 10 nye verdier, så derfor vil y-lista inneholde en verdi mer enn x-lista. Det kan vi enkelt løse ved å skrive x.append, og da skal vi egentlig legge til
da bare ett skritt til på denne lista. Så hvordan gjør vi det? Jo, da tar vi den siste verdien I lista. Altså, vi skal legge til en ny verdi I lista som heter x, og da tar vi den siste verdien I x-lista, og så plusser vi på dt. Så, det litt sånn hack der, men ja, jeg vet ikke hva jeg skal si. Det må nå være der for at disse listene skal bli like lange, for at pieplot skal gjøre jobben sin. Da skal det bare være å plotte. Da kan vi skrive plt.plot x, y. plt.grid, jeg ønsker at rutenett. Og ja, denne painten, den kan vi droppe. Nå trenger vi ikke den der. Og så det plt.show. Dette kunne sikkert bli gjort mye penere, men jeg håper det fungerer. Så nå vil jeg få et plott som beregner da de 10 første sekundene I et fall, hvor vi har en kubisk kloss som faller med luftmotstand. Så får vi håpe at vi ikke har noen feil her. Det hadde vi ikke. Og da ser vi at farten her øker I antatt rutt, og så flater den ut etter omtrent 4 sekunder. Og så når man terminalen. Farten her sånn. Og nå kan man begynne å ha det litt gøy her, fordi at, ok, la oss gjøre litt flere beregninger, la oss gjøre en beregning for hvert tiendels sekund. Ja, da endrer jeg bare dt til 0,1. Og så kjører jeg programmet mitt en gang til, og da ser vi kurven blir mye penere. Så flater vi ut på en terminalfart på rundt 24 meter per sekund, rundt 80 kilometer I timen. La oss se hva som skjer hvis vi endrer på for eksempel denne luftmotstandskoeffisienten. Og da ser vi her nå at vi har en kube, den hadde en luftmotstandskoeffisient på 1, men hva hvis vi endrer en kube med en kule som omtrent halve luftmotstandskoeffisienten. Hvordan vil dette påvirke terminalfarten? Kan dere tenke selv? Vil terminalfarten være høyere, altså vil den falle, vil den stabilisere seg på en høyere fart, eller hva vil skje? Ja, så da kan vi endre luftmotstandskoeffisienten til 0,47, det sto. Da det en kule. Skal vi kjøre beregningene, så får vi håpe det går bra. Ja, og her ser vi at nå bruker den faktisk lengre tid på å stabilisere seg, og terminalfarten blir faktisk nesten 10 meter per sekund høyere. Og det veldig interessant at når vi kan modellere på den måten her, faktisk uten å kjenne til funksjonen her, vi har kun brukt Euler, det eneste vi vet hvordan farten endrer seg. Det har vi bare beregnet ut fra Newtons annen lov og noen ganske enkle modeller, så kan vi få til veldig flotte ting her. La oss øke til 20 sekunder, sånn at vi kan se de første 20 sekundene. Da tar det litt tid å beregne, men da ser vi at den flater ut på litt over 35 meter per sekund, som terminalfarten. Da håper jeg dette her var en slags fin gjennomgang av oppgave 3. Og jeg håper også dere ser den vanvittige kraften som ligger I modelleringsverktøy. At vi kan finne ut egentlig ganske flotte ting, og vi kan endre på parameter hvis vi bare får satt opp systemet skikkelig. Så da håper jeg dette var både til litt inspirasjon og hjelp videre. Da ønsker jeg dere lykke til.